4. desember. Jeg har ikke store planer i dag. Jeg har akkurat vært ute og tatt noen bilder og ja, har egentlig ingen planer i dag annet enn å lese til eksamen og spise og slappe av. Så jeg tenker da, det er for å slå sammen dagen i dag med morgendagen. Så det kommer ikke noe vlogg ut i dag. Men når dere ser denne, så ja. Det har ikke vært en sånn sykt kul dag. Jeg sov ganske lenge, og jeg får så dårlig samvittighet når jeg sover lenge. Fordi da føler jeg at hele dagen bare forsvinner. Og da blir jeg sur på meg selv. Men jeg har i hvert fall fått tatt noen bilder. Og det var egentlig hele målet med den dagen her. Å få tatt noen bilder, for det er så lenge siden jeg har lagt ut noe på Instagram. Og jeg har liksom bare mista litt motivasjonen til å drive og ta bilder hver dag, liksom. Det var en periode jeg liksom sa si meg ta bilder med nå, ta bilder med nå, ta bilder med nå. Men nå har jeg i hvert fall så tatt noen bilder, sånn at jeg har et lite arkiv å kunne legge ut når jeg har lyst. Ja, ellers nå så tenkte jeg å sende noen mailer og noe samarbeid. Og se på TV. Hvis det skjer noe mer i dag, så vlogger jeg det. Men hvis ikke, så snakkes vi i morgen. For det er ingenting å filme i dag. I fjor så fikk Bella den her av Martine, og da var den altfor liten. Så jeg tenker jeg skal prøve den på hunden nå. Skal vi se hva som skjer. Fordi at hun skal være med på julefeiring. Hater å ha på søkler. Hun skal være med på julefeiring i år. Så jeg har så lyst til å overraske med at hun har på seg julekjole. Ikke sant det? Den er min. Se på hua. Å, så pen da. Den er så pen. Vi har egentlig sokker også, men det tror jeg ikke hun er så superfan av. Den passer jo helt perfekt, lille venn. Må nesten ta en snap av deg. Mamma må nesten ta en snap av deg. Ja, ikke helt fornøyd, si. Ok, endring i planene. Nå er det torsdag, og planen i dag var egentlig å dra og fikse neglene mine. Men hun dama har blitt syk, så jeg har flytta det til mandag. Og på mandag skal jeg også ta spraytan, så da blir det en sånn full makeover-dag da også. Så altså, jeg veit liksom ikke helt hva jeg skal filme i dag. Fordi da har jeg ikke helt andre store planer. Jeg skal pakke inn to gaver og kanskje trene. I hvert fall først skal jeg spise frokost. Nå tenkte jeg å pakke inn to julegaver. For de er ganske små, og jeg er redd for at de bare roter seg bort her sånn. Hvis jeg plutselig begynner å rydde, så rydder jeg det vekk, og så vet jeg ikke hvor det ligger. Og så, ja. Jeg kan ikke vise dere hva det er, fordi mest sannsynlig så kan disse to menneskene se denne videoen, og jeg har ikke lyst til at de skal vite hva de får. Problemet er at den er så jæskla liten. Jeg tenkte også å fortelle hvor jeg har tenkt å feire jul i år, og hvordan jeg gjør det. I fjor så var jeg jo feiret jul hos pappa på julaften, og så dro jeg hit etter middag og etter gaver og sånn, og da feiret jeg med Simen, Martine og Eva. I år så er det mamma sin tur å ha meg på besøk. Fordi jeg har alltid gjort det hvert år, helt siden mamma og pappa ble skilt, at vi bytter på hvor jeg er annethvert år. Og så er jeg liksom hos den andre da på lillejulaften. Så i år så skal jeg være hos mamma på julaften. Men ikke hos pappa på lille julaften, fordi vi skal heller være der på bitte lille julaften. Og da skal vi feire med pappa og kjæresten til pappa og søsteren min og
nevøen min. Han vi var i konfirmasjon til, som dere kanskje har sett vloggen fra. Da skal også Simon være på den feiringa. Og på lille julaften er jeg litt usikker, men da kanskje vi skal feire med Eva for eksempel, eller noen andre i Simons familie. Og da på julaften skal jeg være hos mamma, og etter gaver og sånn, så drar jeg hit for å få feire med Simon. Eventuelt om jeg drar til familien til Simon, da hvor han er. Jeg vet ikke, vi har ikke helt planlagt det enda. Men vi får ta det litt som det kommer. Første og andre juledag har vi ikke planlagt enda, så jeg aner ikke helt hva vi skal. Fryktelig vanskelig å få opp denne her. Ødela jeg hele denne. Den er helt ny, ja. Så det er teip her. Hvorfor er denne ny? Kjøpte ikke jeg den i fjor? Jeg vet ikke om du ser det på lyset, men det er solnedgang. Altså, se hvor liten den gangen ble. Det er en veldig søt og betydningsfull gave, hvis jeg kan si det sånn. Og jeg gleder meg til den personen som skal få løpte for dette. Jeg har også kjøpt gave til Simon, men jeg har litt lyst til å gi han noe mer. Så jeg må ta meg en tur på senteret en dag og få kjøpt det. Og jeg har en plan hva jeg skal gi til mamma og til pappa, egentlig. Så jeg har egentlig gavene i boks, sånn inni hodet mitt. Men jeg har ikke kjøpt noen av dem, unntatt dette her. Sånn, og så er det en til. Ikke det, det gikk akkurat det. En ting jeg synes er litt kjipt, er at vi har liksom eksamen 16. og 19. Tror jeg. I hvert fall veldig tett oppe i jula. Så jeg får liksom ikke noe fri jeg, før det plutselig braker løs med julefeiring. Dagen etter at jeg er ferdig på skolen, så skal jeg ut og spise med noen veninner. Nei, fader, jeg må på. Jeg skal ut og spise med noen veninner på Lingling. Vi skal ha litt sånn typ julebord for oss selv. Kose oss der. Og dagen etter så skal vi i bursdag til hun ene. Og dagen etter der igjen, så blir det da julefeiringen hos pappa. Og så er det plutselig julaften, så det blir litt stress nå i jula, føler jeg. Og jeg tenker egentlig å snakke litt om julepress og mitt forhold til jul i en annen vlogg. Fordi, helt ærlig, så er ikke jeg sånn superfan av jul. Det kan jeg komme frem til en annen gang. Og jeg kan ikke beskrive hvor digg det blir den dagen disse eksamene er ferdige. Da er jeg liksom ferdig med første semester på høyskolen. Og når jeg da begynner et jul, så er det liksom ett semester igjen. Og da er jeg ferdig med et helt år. Altså, tenk så fort det har gått. Det føles ikke ut som det er så veldig lenge siden jeg var i fadderuke og hadde min første skoledag. Og alt var skummelt og sånn. Men nå er det plutselig, ja, nå har det gått så sykt fort. Og jeg gleder meg til neste semester, hvor vi skal begynne med litt nye fag. For jeg begynner å bli dritlei av de fagene vi har nå. Sånn, da var pakke nummer to ferdig. Ikke noe wow, men ja. Nå skal jeg fortsette å se på eventyrlig oppussing mens jeg gjør oppgaver i markedsføring. Det er liksom litt terapi for meg å se på eventyrlig oppussing, fordi jeg blir for sånn ro i sjela av å se på at den pusser opp liksom stygge hytter til å bli så pene. Og jeg bare elsker alt som har med interiøret å gjøre. Men jeg skulle prøve å trene i dag også. Akkurat trent sin kanskje sommerferien. Vi får se. Yes! Ok, nå må jeg skrive navn på disse gavene, så jeg ikke glemmer hvem de er til. Lovely songs we all heard before, as they walk.